I de neste tre kapitlene skal det handle om video. Først skal vi se et historisk tilbakeblikk på bruk av video. Vi skal gå gjennom filmens historie fra den første kinofremvisningene gjennom stumfilmen til svart-hvitt, fargefilm og til talefilm. Vi skal snakke om distribusjonen av video, vi skal snakke om tv, vi skal snakke om historisk bruk av video i klasserommet. Vi skal snakke om hvordan man går fra å bli konsumenter av video til å bli produsenter av video. Og vi skal se på hvor viktig YouTube er for den undervisningsformen som vi gjerne bruker i dag knyttet til Flipp Classroom. I neste kapittel skal vi snakke om forskning på bruk av video i undervisning. Vi skal titte litt på ideell lengde for en undervisningsvideo. Og vi skal se på hvordan studenter opplever video som læringsressurs i sin egen undervisningssituasjon opplevd som student. Og til slutt ikke minst så skal vi snakke litt om eksamen. og I eksamen på modulen Flipp Flip så skal du lage en egenprodusert refleksjonsvideo. og i om eksamen så går vi gjennom en del kriterier du bør tenke på når du lager denne videoen, som er din bes eksamensbesvarelse.